Dynge, nybakt pappa og nå på treningsleir. Hvordan har du det? Nei, jeg har det veldig bra. Det var kjekt å komme ned og så kjenne på disse nydelige treningsfasilitetene. Gode baner, bra værforhold. Så det så var det kjekt å treffe altså støtteapparat og spillere. Så det har vært veldig bra så lenge, så det er kjekt. Hvordan gikk fødsel og alt? Nei, det har gått veldig bra. Så det har vært i en, liten boble i en god uke nå, så det har vært veldig kjekt og så veldig, en veldig sterk opplevelse. Jeg gleder meg til. Jeg kommer hjem igjen og hilser på han lille, men til det så skal jeg ta vare på alle øyeblikkene her nede og treningene og ja, prestere rett og slett. Første økt i dag, hvordan var det å være i gang igjen her? Nei, det var veldig godt, så det var kjekt å komme tilbake, og så var det godt å få en god natts søvn før jeg fikk meg en god trening, så det nei, jeg gleder meg. Ja, veldig hyggelig. Fotballmessig med fødsel og alt på hjemmebane, har du fått holdt deg i gang? Ja, jeg har fått holdt meg i gang med egen trening, så det har ikke vært så mye fotball siste uke nå, men man mister ikke så mye, så det var en litt sprudle følelse i beina i dag med å skyte ball og redde. Og, ja, nei, det føltes veldig bra, så det er godt å komme i gang. Og så er det fremdeles lenge igjen av leiren her nede, så du får, hvor viktig er det for deg å få en god leir nå inn mot sesongen? Nei, altså, det er jo derfor jeg er. Det er to uker igjen av leiren, så det hver dag er veldig viktig for oss som lag og for meg personlig. Så det var veldig viktig at jeg kom ned såpass tidlig. Og så er det jo bare det å ta vare på dagene og så kampene. Det er kun to kamper igjen, men mange treningsdager. Så dette blir et fundament for veien videre når vi kommer hjem. Så det er viktig å ta og bruke alle dager her nede så godt vi kan. Helt til slutt, vi var jo inne på kamp Rosenborg allerede på fredag. Hvordan blir det? Nei, det blir veldig bra. Vi trenger treningskamper. Jeg har ikke spilt noen treningskamper i år, så det blir veldig viktig. Og så er det bare å fokusere på oss selv og være oss selv fullt ut. Takk skal du ha, og godt lære. Takk.